Klar. MLG Cobweb Mad Skills. Motherfucker. Okay. MLG Cobweb. Jeg er over Norge, jeg er 12 år og liker å spille spill. I dag spiller jeg Alliance på det Hive, og det er Fnatic City heter mappet jeg spiller på. Yes, og sånn. Helt som blir plagsomt. Kommer til en vlogg, så vil jeg ikke skal spille med facecam i andre videoer. På denne kanalen. Jeg tar sånne ting som heter topic. Det er som tema. Du skal gjerne kommentere tema jeg kan ha til neste video sånn jo. Så tar jeg mest antagelig da opp, og ellers så finner jeg bare på noen topics. Eller du kan komme med forslag. Det er up to deg. Ta det bare hvis jeg har lyst til å ta det da, selvfølgelig. Jeg spiller på The Hive, har jeg sagt det. Jeg har premiert den, så yes. Da er det 20 sekunder til å starte seg. 4, 3, 2, 1. Så jeg hjelm da. You see me rolling and hiding. Sword. Ok, stikker ned et hus. Det funker for meg. Håper jeg. Det var ikke så vel. Jeg kan jo ikke spille Eske da. Skal være det å si suger i survival games. Bare lute litt av huset her hvis det er noe her. Det var ikke mye å skryte av i hvert fall. Så det skal jeg ikke gjøre. Jeg kan jo ikke. Jeg kan ikke mappe i hele tatt. Altså, jo, jeg kan det, men jeg kan ikke titte til det da. Aldri gått av for ny ruta. Jeg vet ikke hvorfor jeg gikk her da. Ok, ingenting. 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 Noe sted. Ja. Får gå igjen jeg da. Gå rundt, ja. Ok, jeg hopper opp her da. Men da har jeg sagt noe det. Jeg er jo master. Hva mer kan jeg egentlig si? Jeg har ikke noe mer å si. Så da konsentrerer meg sånn game. Ja, gjerne abonner hvis du vil følge på det. Det kommer til å bli mye survival games. Her. Ok, her var det ingenting. Greit. Jeg liker ikke, men... Ja. Det var fint hvis jeg fikk en til goal og en stick. Så hadde jeg jo kun hatt muligheten til å lage golden swords. Da hadde jeg jo ikke gjort noe da. Der er det ikke stått, den er jeg tatt. Ikke noe tatt. Ok, med sjånklatt. Han var ikke helt tatt da. Ja. Jeg bare går rundt og prøver takk i noe som heter resources. Nei, items, I mean. Jeg kan lage meg så oppstøing. Og nå så skal jeg nei, herregud. Feiler jeg gjør det da. En gullrot. Og jeg trenger en cookie, for jeg hadde ikke full mat. Ok, vi da opp. En texturepakke på det bare. PvP-texturepakken min. Grei, ok. GG. Den type ny, den tar jeg bare ned der sånn på den. Den der, den har jeg der. Den tror jeg på topp i hjørnet der. Ok, nå liker jeg godt den. Eller egentlig ikke, for jeg har dreit den bort. Men jeg liker bedre den enn jeg gjorde i sted. Det er good. Jeg må spise den jeg. Den hadde jeg tatt. Gå til neste hus. Har ikke tatt noen andre, men da endrer jeg fort på. Yes, vet du. Yes da. Nå har jeg stikkstakk.
så dere. Death Record Skills. Jeg må gå til midten da. Jeg kan jo lage Diamond Sword. GG. Jeg har ikke mer å si enn det egentlig. Diamond Sword. Ok, da stikker jeg til midten og lager diamantsverd. Bare finne veien. Da må jeg vel ned her. I guess. Jeg mener jeg kan ta den der. Jeg gjør sånn. Sånn. Ok, ut her. Til slash. Til. Ok, 5 minutter. Shit, jeg må jo forte meg til midten, jeg. Ned. Ok, her er vei ut, Bare ta den kiste først. Det er 5 folk igjen, det er deathmatch nå. Ok, greit. Hvis jeg går ut her, og så kommer vi rundt. Ok, her er vei til midten. Greit. Det er egentlig veldig fint at jeg er med til midten her. Den. Og de to kan jeg ta ned. Her var det kiste. Var det mat. Sånn. Ok, til midten. Det tar gått som smurt. Bare det ikke er noen i midten, så er jeg pretty much beast. Hvor mange piler har jeg? 8? Ok, greit. Den tar jeg. Ingen av de andre her har premium. Det er fint. For mange av disse premium pleier ofte å være boss. Og hvorfor ikke jeg hørte? Fordi at når jeg vet at det er der den er. Sånn. Hvor er det folk hen? Jeg har ikke noe tekstur på den. Noe sånn BDS tekstur på denne. Oi, sant, jeg hadde droppet den. Ups. Så skal jeg endre droppknappen til en som er litt lenger vekke. Han der er jo på meg tråkt opp. Greit. Jeg ble veldig stille nå. Og han er her på hårte. Vær så snill og vær G-stuff. GG. Ok, fine, let match. Greit. Ligger jeg bra i deathmatch? Ligger jeg bra med i deathmatch? Da håper jeg at jeg gjør. Jeg vet ikke hvordan de andre er, men jeg er pretty much dårlig i dette spillet her. Så du kan se rett på rett. Til slags til hva jeg stemmer. Det er sånn deathmatch nå. 40 sekunder igjen. Jeg ser den. Bukse, yay. Teit. Shit. Nei, ok, men den der var kjempegod runde. Jeg kunne ha vunnet den hadde. Jeg fikk så lite liv nøye for han, så jeg skulle kanskje ikke ha gått for han. Men samme da. Yes.
dette var da første episode av Ønske, så håper jeg at du tar også og abonnerer sånn, selv så jeg armeren min. Jeg kan ta av med den da. Så håper jeg at du abonnerer og sånn, så da så snakkes vi i neste episode. Ja, hva var det jeg hadde å si? Tårer ut.